i Kråsveien 42. Vår boligdrøm har alltid vært å ha et fint hus med fin hage og en fin tomt, og det føler jeg vi absolutt er i ferd med å få nå. Å bygge bolig i Lyngdal, det var et lett valg for oss. Det er en fin, koselig by, og det passer oss egentlig perfekt. Vi valgte å ta boliglån i Flekkefjord Sparebank, for vi hadde flere venner som vi fikk tipsa, som var godt fornøyde. Og da ble valget lett, og vi ble veldig fornøyd med det. For å ta boliglån i Flekkefjord Sparebank, så avtalte vi møte med en kunderådgiver. Og det møtet var veldig positivt for oss, og vi var egentlig i gang ganske kjapt. Når det gjelder garanti med tanke på boliglån, så kan jo det være utfordrende. Men vi opplevde i Flekkefjord Sparebank at de hadde tro på vårt prosjekt med en eneste gang.